flip. Far. Ah. Det var skikkelig tryn. Det gikk bra. Rett over styret. Vi får ta en liten time-out der. Ok. Så bra. Takk, Aril. Det er bra flyt her, da. Vi tester den her, da. Det er en liten stopp der. Oi. Takk skal du ha. Thank you.
Hei, hei. God tur. Ikke noe blod. Oi, oi, oi. Nei, men bra det. Overlevde. Trynings.